Vi har endelig fått tilbake storsamlingen, og nå vi da I Vikersund og har den. Det masse bra energi og aktivitet for små kids, og vi på landslaget her for å dele opplevelsen med ungene og bare gjøre det enda bedre for de å være med. Marius Lindvik. Det irriterende noen ganger. Hvorfor det? Fordi han god til å hoppe? Nei! Hver gang det en hopper jeg liker kjempegodt, som leder etter første omgang, og så det en hopper igjen I andre omgang, og så det han Marius Lindvik, og han ødelegg. Jeg kan ikke forstå meg på ham. Nei. Han gjør en ganske god jobb uansett. Nei. Så du heier ikke på Marius? Nei, overhovedet ikke. Nei. Holder du med Johan da? Det fortjent. Jeg heier på Balder da, så det kjedelig at det ikke gjensidig bare. Nå vi I turnhallen og skal kjøre en økt. Jeg tror det blir en veldig morsom økt for kidsa. Og så håper jeg at vi får et fint og lærerikt opplegg for dem. Jeg jaget. Ser det ut som en velociraptor? Ja, men velociraptoren skadet på klør. Latt som vi har skadet på klør og gå på to bein. Nå det på sekten. Skal vi gå litt sånn? Nå det på sekten da. Snitt oss litt fremover. Nå det på sekten da. Den på føttene, men ikke dette også føtter? Men jeg har med sokker, jeg har velociraptor med sokker. Hei, og velkommen til spalten Halvor intervjuer. Her på Hopplandslaget vi opptatt av å skape morgendagens utøvere, og der medietrening viktig. Så derfor skal jeg gå rundt til forskjellige utøvere og øve dem på hvordan det å møte kritiske røster I journalistikken. Så Ludvig, hvordan har dagen vært? Bra. Ja. Hvem det du har med deg? Hammo. Hammo? Hammo hamster? Ja. Og hva målet for den konkurransen som I morgen? Tja, det mest stil og lengde. Det høres veldig bra ut. Du har akkurat gjennomført en økt her I Vikersund. Hvilke følelser sitter du igjen med etter det? Jeg synes det har vært veldig gøy, og så har jeg klart mye mer enn det jeg gjorde I går. Heisan. Hva heter du? Sabina Teti Papi. Det gøy å være på storsamling, eller? Jeg synes I hvert fall det veldig gøy å løpe etter hopperne. Her. Nei! Tilbake. Klare?
En hånd. To. Åh! Kom, kom her. Oi, Bergen? Nei, ja. Da sparket det. Vil han til det. Følg med da! Bra. Ja, yes! Så sier vi når skal det her nås. Så er det min oppgave å sørge for at, at det her skjer. Og det må jeg si, hopplandslaget, det jo, jeg vet ikke om noen andre idretter som kaller ett lag, både jenter og gutter, på, som landslaget. Man sier kvinnefotball, herrefotball. Det her landslaget, ett lag. Og det synes jeg så fint mål opp. Her alle sammen sammen, og så kan vi være sammen og dra nytte av trenere og erfaringer. Ja, skal få den da. Blir ikke bedre, ass. Så du baningen? Det så rått når du ser liksom hoppet som går diagonalt gjennom hoppet. Hvordan startnummer hadde han Dimitri Vasiljev når han hoppet 254 meter 15. februar 2015? Jeg så på. Jeg vet at den var i første del av lista, men jeg har ingen peiling. Jeg vil tippe 13. Det var feil. Hva hadde den da? Veldig, veldig feil. Hva hadde den? Hæ? Hva hadde den da? 41. 41? Hadde den så sent? Ja. Det var i prøvingen, ikke sant? Nei, kvalifiseret. Det var i kvalikken? Ja! Du kan jo ingenting. Har det vært gøy? Ja. Hvorfor har det vært gøy? Fordi det gøy å hoppe på ski. Det bare derfor det har vært gøy? Nei! Har det ikke vært andre ting som har vært gøy? Jo, det som har vært gøy er at jeg har slått rekorden min! Det kult! Nei! Min! Jeg har mistet caps og solbriller og alt det. Heldigvis har jeg fortsatt t-skjorte og shorts. Og jeg skulle til å si flip-flops, men det har jeg snart ikke lenger heller. Så dømpa, så tar jeg den andre. Passer perfekt. Perfekt, ja. Ser du, jeg begynte å få skille etter flip-floppene. Se, nå er det